I kilometer Vangveien ikke så lang, men du kan bruke så mye tid du vil på gressletta, som Vangveien betyr, for her ligger det mange historier. Og vil du bruke ekstra mye tid, kan du overnatte på Engelskar. Vangveien er i dag en del av Kongeveien og Pilgrimsleden. Her har kongefølget gått opp til Tofte Kongsgård, og her har bønder gått i finstas til kirken og i arbeidsklær for å male korn eller drevet sitt fe. Arbeidslusker har bygd jernbane med bru, og pilgrimer har gått for å bli helbredet i Olavskilden på vei til Trondheim. Her gikk de unge lett til bein som studenter på Gjerleid, og de gamle gikk fra gård til gård på legd. Her kjørte presten på vei til kirken, og her gikk geistlige og andre embetsmenn for å kreve inn skatter. Her gikk de rettegang på Dovres siste henrettelse på 1600-tallet, og her gikk ulvejegerne for å se til fangst i ulvegraven sin. Området rundt ulvegraven, som før het Ulvstugu, heter i dag Pyrkjelykkja. Her renner også elva Bleikfisen igjennom. Her finner du den sjeldne sembrafurua, men den rødlistede skeive køllesopper må du opp i bergsgrenda for å finne. Langs Vangveien kan du også finne ditt jordbærsted.